Tenk å sette sine føtter innenfor Brumunddals grenser for første gang. Kanskje det første du legger merke til hvor stille det Når du selv kanskje vant til bomber og skudd. Tenk om det første gang du hører fugler som kvitter. Forestill deg overgangen fra ditt eget land til et annet. Hvor du trekker jakka godt inn til kroppen, for du kanskje ikke vant til kulla. Tenk å gå forbi så mange folk, alle blekket, og kanskje føler at du skiller deg ut. Selv om du kanskje ikke gjør det. Det bare noe du innbiller deg. Tenk om du måtte gi opp alt du eier og har, og flykte til et annet land. Uten å vite hva som vil skje når du kommer fram. Kurdistan, Syria, fra Kobani. Kommer på båten fra Tyrkia til Hellas. Og fra Hellas til Makedonia, til Serbia, på båten forskjellig, på tog. På, ja. Fra 7 måneder, cirka. Jeg synes Norge veldig bra. Det ikke krig, ikke... Så... Barna mitt går til skole og til barnehage. Selvfølgelig jeg savner mitt land. Mm. Fordi familien min og anklen min der. Men også jeg liker Norge fordi Norge er veldig bra for flyktning. Jeg vil synge og spille. Det betyr for meg livet, og jeg skal jobbe, men jeg må fort lære norsk. Men det er noe jeg hver dag jeg går til norsk. Roger Questa, du Jeg tenker det at det å være flyktning i Norge har mange sider. Jeg tror det at for mange så har de fått et nytt håp om at de kan få lov å bygge seg et nytt liv. Og mange har det nok bra, men jeg tror nok også noen møter ganske mange utfordringer. Så det er mange, akkurat som vi forskjellige, så de også veldig forskjellige. Jeg synes det veldig viktig å ta en flyktning til Norge, fordi vi har veldig god plass, og vi har ressursene til å kunne gjøre det. At vi klarer å integrere de best mulig da, i samfunnet, sånn at de lærer seg språk og kan måtte komme fort ut i arbeid, da, for det viktig både for oss og dem. Da. Og ja, vi også tenker på at de kan ha det vanskelig da, og sånne ting, at vi tar de som sagt godt imot. Da. Å være en god nabo, det er bra uansett hvem naboen din er. Så det å gå og banke på døra og si hei og velkommen til nabolaget, det tror jeg vi skal bli flinkere til. Her på Mølla er det mange forskjellige nasjonaliteter. Så det mennesker fra Asia, Afrika, Midtøsten. Vi har deltakere fra USA, fra Australia. Nå har vi et prosjekt som heter En smak av verden, hvor deltakerne skal lage opplysningsskilt og flagg og sånne ting. Og så skal de lage mat og dele ut smaksprøver på lørdag til de som kommer forbi på torget i Brumunddal. Det å kunne snakke norsk er nøkkel nummer én. Du gjør sånn, og det tørker fort. Du må ha alt klart, og så... Har du på lim, pjuff, og så med en gang. Ok, med den limen. Jeg heter Yosef. Jeg kommer fra Eritrea. Jeg 28 år gammel. Jeg har vært i Norge i 2 år. Jeg kom til Italia med båt over Middelhavet. Fra Italia til Norge. Jeg kommer med tog
Jeg liker best i Norge, gå på ski, gå på tur, gå på bibliotek. Også jeg liker best de snille mennesker. Velkommen! Oi, det opp ned? Det här kan jag lära mig. Ja, kan jag hålla ett annat, det är som är riktigt. Så. Så där. Brumunddal är väldigt fint till oss. Vi trivs gott. Så vi liker Brumunddal. Ja, vi har inte bott så länge här i Brumunddal. Men det är nog till oss. Hoppas du aldrig svarar.